Nyere tid marxisme. Dette er en historiefilosofi-forelesning på VG2 av Andrew Thomas. Jeg skal bruke litt tid i denne forelesningen til å se på Marx, som da representerer selvfølgelig marxisme, etter at vi i forrige uke så på Mill, som representerte liberalisme. Vi skal spesielt konsentrere oss om ideene, og ideene er kritiske, og det er derfor nyere tid. Eller det er en av grunnene til at nyere tid slås sammen med uttrykket kritisk tenkning. Fordi vi skal, hvis du prøver å komme fram til Marx sine ideer om samfunn og økonomi, fullstendig uavhengig av en kritikk, så får du ikke veldig mye interessant, eller du får veldig vage ideer som du må plukke ut fra bisetninger i bøkene. Det er kritikken som han er mest interessert i. De pleide å si at Marx talte i imperativ. Han alltid snakket om hva må gjøres. Og kanskje en av hans største sitatene er en kritikk på filosofer. Det er hans siste tese om Feuerbach. Og den sier: filosofer hittil har bare beskrevet verden. Poenget er å forandre på den. Det er derfor vi skal konsentrere på hans kritikk. Men først litt biografi, litt bakgrunnsinformasjon, bare slik vi er klare over hvem denne mannen er og var. Karl Marx, jøde, født i 1818, døde i 1883. Selv om han har jødisk slekt, så ble han døpt fordi hans foreldre konverterte til jeg tror det var protestantisk kristendom noen år før han ble født. Uansett så reiste han i hvert fall rundt i Belgia og Paris og brukte mesteparten av livet sitt i London etter å ha slått seg ned der og blitt kastet ut av diverse andre land. Og det store bildet jeg har av Marx er at han satt i det britiske museum i London og skrev sin store verk Kapitalen. Og det var slik han brukte mesteparten av hans voksne liv. Han var en tenker, han var en journalist for en amerikansk avis. Vi forbinder marxisme med aktivisme. Marx var ikke en aktivist i stor grad. Han ble ikke så veldig mye med på de store revolusjonene, men han tenkte og han skrev. Han var ofte fattig, og han var lenge ukjent. Han var en inspirasjon, han var heller en samtalepartner. Han plantet ideer rundt omkring hos folk. Han var ikke en stor taler. Det var ganske sjeldent i livet hans at han gikk på de store konferansene som skjedde rundt omkring i Europa om sosialisme og om kommunisme. Men samtidig så var han en utrolig slående forfatter med masse slagord, masse sitat som dere sikkert har hørt før. Religion er folkets opiat, for eksempel. Og ja. Og et eksempel til er åpningsordene til det kommunistiske manifestet. Jeg har skrevet opp det kommunistiske manifestet på den detaljerte læreplanen som en bok som det er verdt å lese. Du kan også finne den på LibriVox på engelsk som en lydfil, og der er den bare 1 time og 40 minutter. Så det er vel verdt å lese boka, ikke minst fordi man ikke bruker lang tid på det. I hvert fall, det kommunistiske manifestet, skrevet av Marx og Engels, åpner slik: et spøkelse går over Europa, kommunismens spøkelse. Alle makter i det gamle Europa har sluttet seg sammen til en hellig klappjakt på det spøkelset. Paven og tsaren, Metternich og Guiso, franske radikale og tyske politifolk. Sitat slutt. Og så han prøver tydeligvis å vekke følelser her, men vi kan godt si at ja, det var et spøkelse, det vil si det var en bevegelse som vokste fram i Europa på denne tida. Men Karl Marx selv, som var usynlig i de store konferansene, som var en stor, en enorm innflytelse, som skrev enorme mengder, som hadde snakket med utrolig mange nøkkelpersoner i revolusjonene gjennom hele Europa, men som aldri viste sitt ansikt i de revolusjonene. Jeg kan godt si at Karl Marx kanskje var det spøkelset som begynte å gå over Europa. Men la oss se hva han tenkte, hva var disse ideene som han kom opp med. Klassekampen. Marxisme handler om klassekampen først og fremst. Det handler om proletariatet. Proletariatet, en proletar, er en arbeider. Og det er en klasse, proletariatet er klassen av arbeidere. Det kommunistiske manifestet på mange måter prøver å si at vi kommunister er ikke et politisk parti, men en gruppe mennesker. Vi er en klasse, vi representerer klassen. Og i den forstand at vi går bort fra den klassens interesser, så går vi bort fra vår grunn til eksistens. Og dermed prøver de å... Dermed er det utrolig viktig at vi ser, ja, det er et politisk parti som har noen meninger om ting, men først og fremst så er det en gruppe mennesker som de prøver å representere. Det er arbeiderklassen. En stor del av det kommunistiske manifestet, særlig mot slutten, beskriver hvordan de skal forholde seg til de andre partiene. Og hovedsakelig så handler den beskrivelsen om at de andre partiene, noen av dem, inkluderer arbeiderklassen, men de har ikke forstått hva som er problemet, hva som er utfordringen som arbeiderklassen stiller seg overfor. Så de er med dem på noen måter, men på den andre måten så er det meningene som skiller dem fra hverandre. Så det finnes meninger, det er et politisk parti, men først og fremst så er det meninger om klassen som de prøver å representere. I bakgrunnen så har vi arbeiderbevegelsen, som er veldig mye, og som Arbeiderpartiet som vi har nå i dag, har vokst fra. Og arbeiderbevegelsen, særlig ved begynnelsen og midt i 1800-tallet, er veldig aktiv, ikke minst fordi det er ikke alle arbeidere i Europa som har stemmerett. Så det er en periode av veldig mye reform, og ikke minst politisk reform, der stadig flere mennesker begynner å få stemmerett. Så marxisme handler om kampen mellom klasser, og den vil at arbeiderklassen skal vinne, på en måte. Dette er derimot et ideal for det kommunistiske partiet. Det er ikke alltid slik at det er arbeiderne som deltar i det kommunistiske partiets aktivitet. Og marxisme, eller marxister, vi kan si at siden Marx og Engels sammen forfattet det kommunistiske partiet, så bruker jeg de ordene om hverandre. Men tidlige og store marxister har ofte vært fullstendig ute av kontakt med arbeiderbevegelsen, for eksempel, eller arbeiderklassen. Det var et berømt øyeblikk da Trotsky syntes at tida var kommet for revolusjon i Russland, og da slo han seg sammen med noen av sine sammensvorne, på en måte, og sa, nå skal vi sette noe i gang. Kjenner de noen arbeidere? Og de måtte liksom prøve å tenke seg om de kjente noen arbeidere i det hele tatt. Så på mange måter handler marxisme om å representere arbeiderklassen, ikke partiet. Og på mange andre måter så er den preget av en intellektuell bevegelse. Det er visse mennesker som overhodet ikke er arbeidere. Ingen som kunne anklaget Marx for å være en arbeider. Han overlevde i store deler av sitt liv ved at Engels sendte ham penger. Og mesteparten av tida si brukte han, som sagt, til å skrive og lese. Så det viktigste er at du vet at marxisme handler om klassen. men det er en intellektuell tilnærming til den klassens situasjon som ikke alltid nødvendigvis bare inkluderer klassen. Ok, hva er den intellektuelle tilnærmingen? Alt handler om ulike produksjonsmåter. For Marx så er det ikke bare slik, nei, det er rett og slett ikke slik at ideene våre former væremåtene våre. Nei, bevisstheten vår er formet av produksjonsmåtene. Og da er det to store modeller, og jeg prøver å demonstrere dem her med to forskjellige diagram. Den øverste kokken her, han er en produsent som lever i føydalsystem. Han for det meste dyrker og produserer mat for seg selv, men av og til så produserer han mer mat enn er nødvendig. Da går han til markedet direkte og selger den. Eget produkt selges mot andres produkter, og markedet styres direkte av de mektige menneskene. I føydalsystemet så vet vi at de er stormennene, men det er mer eller mindre direkte makt. Stormennene tar en god del av maten som produseres, en andel som er avtalt i retur for at de beskytter disse folkene. Og hele systemet rettferdiggjøres gjennom religion og politikk, og makt og tvang. Poenget er at det er en produsent som selger produktet som han selv har lagt, i dette tilfellet. Ok, hvordan skjer det når vi har industriell produksjon? For det første så er det en overproduksjon med en gang. Det er ikke bare slik at man spiser noe av det selv. Med en gang så har man mye, mye mer varer enn man egentlig trenger. Vi må huske hvor revolusjonerende dette var i Europa, den industrielle revolusjonen. Og at før den industrielle revolusjonen så levde folk i tilstand som vi ville ha anerkjent som sultkatastrofe. Og etter den industrielle revolusjonen så var det en god del mennesker som hadde tilstrekkelig mat. Dette var den første gang dette hadde skjedd i Europa, at veldig mange mennesker hadde tilstrekkelig mat. Poenget er overproduksjon. Og i stedet for at den ene personen som produserer alt for mye mat, går til markedet med det han har til overs, så går han til en handelsmann. Handelsmann ansetter den personen og gir den personen lønn. Så forholdet mellom disse to personene som har møtt nå, det handler om lønn. Det handler ikke om salg. Det eneste som den personen som kokken selger her, det er ikke mat han selger arbeidet sitt. Og det arbeidet, den er solgt til handelsmannen. Handelsmannen kjøper inn arbeid, han kjøper inn varer, han kjøper inn maskiner og alt som skal til for å produsere mat, og så selv tar han resultatene, produktet, til markedet. Ok, legg merke til at gevinsten i sin helhet hører til handelsmannen her, og legg merke til også at produsenten ikke lenger produserer en ting, eller leverer et produkt, men han leverer bare arbeidskraft. Og gevinsten går i sin helhet til handelsmannen. Handelsmannen får ikke lønn i og for seg, han får bare gevinsten. Men når handelsmannen først er på plass i markedet, så er det han som selger ting, og han kjøper også ting, flere ting, og selge dem videre. Handelsmannen driver med mye rart på markedet, og vi må huske at den produsenten som alle produsenter er også kjøpere. Den eneste måten til å kjøpe mat, det er å gå til markedet. Det vil si at handelsmannen får en gevinst både av å ta det ferdige produktet til markedet, men han får også en gevinst av å møte alle hans ansatte på markedet også. Så han gir bare, de gir da lønnen sin til ham i retur for mat og alt som de trenger for å være i livet. Ok, kjernen i kritikken til marxisme er å se på forskjellen mellom produsenten, og her er kokken, arbeiderklassen, og kapitalisten. Og kapitalist, det betyr bare handelsmann. Produsenten får lønn, kapitalisten får gevinst. Produsenten leverer arbeid i en avgrenset periode, og mens i den perioden så er produsenten mer eller mindre slaven til handelsmannen. Mens handelsmannen derimot eier sin egen tid, gjør med seg hva han vil. Produsenten, når han først går til markedet, går han som privatperson ut av nødvendighet. Han går fordi han må. Han går for å kjøpe det som er nødvendig for å holde seg i livet med den lønna som han har fått av handelsmannen. Mens handelsmannen går til markedet for å tjene penger. Han går ikke først og fremst for det aller nødvendigste. Han går for å tjene penger på alle de som er der for å overleve. Det er en mye større fleksibilitet, og legg merke til produsenten kan ikke lenger drive med selvberging i det hele tatt. Den eneste måten til å overleve er å gå til markedet, og kongen av markedet er handelsmannen. Den siste som Marx peker på er at, legg merke til for at det er en kamp her. Produsenten vil alltid ha mer lønn, men handelsmannen, nettopp for å ha en tilstrekkelig gevinst for å holde seg selv i livet, må gjøre lønn så liten som mulig for at gevinsten skal være så stor som mulig. Men lønn har blitt en vare som handelsmannen kjøper inn, akkurat sånn som han kjøper inn mel og maskiner. Lønn er ikke lenger en overlevelsesteknikk, eller det å produsere ting er ikke lenger noe du gjør selv. Det er produksjonen er gjort ved at handelsmannen tillater det. Lønn er fremmedgjort arbeid. Så produsenten har en begrenset lønn som går på markedet, og lønnen hans varierer ut fra hvor mye det koster å ansette folk. Mens gevinsten som handelsmann får, den i prinsippet varierer, men på den andre siden, i prinsippet så kan den være ubegrenset. Hvis prisen til akkurat den varen blir plutselig veldig stor, så får handelsmann hele den gevinsten. Og lønna blir det samme som alltid. Så det er masse ulikheter her, og marxismen handler om å identifisere og kritisere alle de ulikhetene. Ok, Marx sitt forslag er å si at vi må kritisere eiendomsbegrepet. Og et vanlig slagord midt i 1800-tallet er eiendom er tyveri. Det var flere enn Marx som var misfornøyde med dette systemet der noen handelsmenn dominerer alt som har med eiendom å gjøre. De må gå til markedet for å eie ting. Og det er nettopp det, altså ulike eiendomskrefter som provoserte de unge opprørske folk i 2011 i London, særlig i august 2011, da de begynte å ødelegge hele byen. Marx selv forsvarer seg i manifestet mot hele ideen om at marxismen er imot eiendom. Han sier at marxismen overhodet ikke er imot eiendom av mennesker, som mennesker har for å overleve. Det er ikke imot at folk skal ha et hus, at folk skal ha tilstrekkelig mat, at folk skal mate sine barn, at alle skal ha det som skal til. Han er imot eiendom som er forvaltet fullstendig av markedet. Privat eiendom som hindrer produsenter fra å bruke det de produserer selv, fordi alt må leveres til markedet først. Det er kun det som er problemet, ikke overlevelseseiendom. Det er ulikheten som er problemet, ikke overlevelse. Det er systemet, og det Marx snakker hele tiden om strukturelle problemer med produksjon. Det er ikke kun folk som misbruker systemet, det er selve systemet som er problemet. Men Marx var veldig konservativ på det punktet. Han ville ikke ha noe ødeleggelse, mens det var mange andre revolusjonære mennesker som kritiserte Marx på det punktet, som nok ville vært helt enige med disse unge menneskene som ødelegger ting, fordi revolusjon for andre handlet om ødeleggelse. Men ikke for Marx. Ok, hvis vi skal oppsummere litt, så kan vi si at for Marx så handler analysen hans om overgangen fra føydalsystemet med sine enkle førmoderne teknikker over til den industrielle produksjonsmåten som produserer mye mer enn er nødvendig, og som dermed overgir makten fra de stormennene i føydalsystemet til de borgerlige som dominerer markedet. Og mye av dette er uunngåelig, men for Marx så er det også uunngåelig at produsentene kommer til å reise seg og se og si at dette ikke holder, dette ikke er bærekraftig. Det er en selvfølge for Marx at føydalsystemet faller når produksjonen øker, og at de borgerlige plutselig sitter med all makt. Men det er også en selvfølge at arbeidere ikke vil tåle undertrykkelsen i lenge. Så Marx sin historie oppfattes ofte som undertrykkende på grunn av historiske nødvendigheter. Når de først sier at noe må skje, det er bare slik det kommer til å skje, så er det helt klart du undervurderer menneskets frihet. De sier at du har ikke lov til å gjøre noe om det, eller du har ikke anledning til å gjøre noe om det. Du skal bare holde kjeft og bare leve med dette, lære deg å innse at dette er virkeligheten bare. Men Marx sin historie er også frigjørende, og læreplan sier at du skal kunne vite hva slags historiefortellinger er frigjørende, og hva slags er undertrykkende. Vi kan godt si at Marx sitt syn på historie er frigjørende ved nettopp at den maner til endring. Mye av den store boka Kapitalen, som er Marx sitt store hovedverk, er dokumentasjonen av uholdbare arbeidssituasjoner, både for voksne og barn. Og hans kamerat Friedrich Engels var enda sterkere på det. Før de skrev manifestet sammen, så hadde han dokumentert en masse forskjellige forhold, både økonomiske og tallmessig, men også ting han hadde sett i fabrikker om arbeideres tilstand. Og selv om marxisme virker nå unødvendig sterk som en reaksjon til disse strukturelle ulikheter, så må vi huske at noen av de tingene virker radikale og urealistiske, men noen av dem virker også fullstendig, altså det er selvfølgeligheter i nåtida. På slutten av bok 2 i det kommunistiske manifestet så lister de opp 10 krav. Og jeg skal ikke lese opp alle 10, men vi må huske at 2 av dem var som følger. Nummer 6, sentralisasjon av trafikkvesenet i statens hender. Nummer 10, offentlig gratis oppdragelse av alle barn. Avskaffelse av barnearbeid i fabrikkene i dets nåværende form, sammenknytning av oppdragelsen med den nasjonale produksjonen. Sitatslutt. Og vi må kunne se at ja, noe av marxismen handler om kanskje kjedelige analyser av hvordan vi produserer, hvordan vi handler sammen. Men veldig mye av appellet som marxismen hadde i 1800-tallet handlet om en moralsk vrede som Marx reiste i folket, da de så hvilke forhold de var nødt til å jobbe i, hvilke forhold barn ble satt til bare for at de skulle tjene nok penger til å overleve.